Ja, takk for at disse sanger kom til Sundjen. Jeg har skrivet tverrsanger i samband med brevbrøding, og bager og bøgnløys brottner eller ukommet, men jeg sitter her og møtt og mist herre. For jeg leser i Lukas evangelium, kapittel 22, og i alle ferien iver til som er kommet fram i morgen i samband med påskehaldet i Egyptaland. Så det er just hatt som er ferdig at si jeg synder dette at minnast. Så vi leser i Lukas evangelium, kapittel 22, i morgen. Og vi leser fra kjenta versen. Så kom dæveren og i hinnen avsurka og breien, da i påskalampe skulle vi drive. Da sendte han Peter og Johannes av sted og sier, færre og gjøre påskalampe til, så vi kunne eta dem. Da spurte han, hver vitt du at vi skulle gjøre det til? Han sverre ta i til kommen i stegen, altså Jerusalem, skal mever uppgjør vattenkrok og møte tikkun, fylgje hon til huset som han fer inn i. Og sier vi husbøndan i husen, masteren sier, her herberge som jeg kan eta påskal, hver herberge som jeg kan eta påskalampi ui, vi lærer så enn munnen. Så skal han vise at jeg kan ståre seg til røyer, a halda måltid ui, her skulle tid gjøre det til. Der fører til å sted og funnet til så, som han har sagt heimen, og ta gjør det påskalamp til. Ta så tog min kom settes han til bors og apostlene vid honom. Han sier, Victor, mer hever hjertelige, langst etter å ete etter påskalamp i tikkene og Arne Tog, jeg sier til dem, jeg skal aldri atter eta til, før enn til våre fullkomne og rydgjods. Han tog noe kærlig, takka jeg og sier, takk hetta og bøyde til i middelen tikkere. Så jeg sier til dem, fra hese stund skal jeg ikke drekke av avvokst og vundrassens før en rydgjods kommer. Så tog han brei, takka jeg breita gav tøymen og sier, hetta lika mot som vil giv for tikkun kjeri hetta til minne meg. Somleis tog han eisne kærlikken attana kvalmålten og sier, hesen kærlikur hinudje sottmalen og i blåe munnen som verur uthelt fire tikkun. Jeg har haft her en stor og nøye og i min løyve at jeg vaksen opp i en gøven og trykken og kærleksfullkom baltendomsheimen. Og jeg har også haft han framkjøret at jeg åtte trutja systrar som var eldre enn vi bøtjane. Og tver av dem bygg vi havn, Hertis og Selma, som her i morgen, og så Jakoba søstmen, som bor i Danmark. Og jeg vil si at her atler, her var vært karlagsfotler, så karlagsfotler som det kunne være, og i måte vær, og okkom bodgen. Det en veldig fremmedkjaratter av øya fra Batne av å omringaver av karlaga og omsorga. Og som ter boar sjåte oppi sjokken og til døvra nå en dagen, så sier vi hertes syster, så sier vi en atom. Jeg minnest da jeg var helt ungur at til gassbarna bøk, jeg var med 16 år gammel, jeg har stått etter å komme til havn her.
Og hun gav meg en bok, og det var en livshøva. Det var livshøvan til en av de polskare kvinner som kallar for Maria Sklodowska. Hun fikk søttene navnet Maria Curie, eller eisne Madame Curie. Og jeg minnes jeg leste bøkene, og var hun helst en av første livshøvan som jeg leser om min liv, og som gav meg øyblåster til at lesa livshøver, og dette nevnte jeg så, vi hørte som en takk for at hun gav meg bøkene, ta ungene her. Hendan her Maria Sklodowska, eller Madame Curie, ble for Fraklands å lese, og hun gjørtes og røysende med framur. Hun fikk ikke ferdig en tver Nobel-viruslønner. Ena i 1903, sammen med mannesønnen, Pierre Curie, og så en øre mannen. Det var tre som lutavst om hese her Nobel-viruslønner. Så fikk hun en Nobel-viruslønner atter utfeit i 1911, hendan her kvinnan, Madame Curie. Hetta og så lengst siden som i 1936, da jeg fikk disse bøkene, så minnes jeg henne, og minnes alt om henne. Og jeg har ikke sett henne etter, og jeg sier vi hørtes, hun ute av Perskone Gøte enn? Jeg sier hun, det en helst om man stander i bøkene til det ute, du skal nok få henne hjem. Men jeg minnes dette her, som det godt i min liv. Det er godt å kunne minnes atter av gode hendinger, minnes atter av neka som setter livet og ljøs og glede. Og Israels menn myntost utførende av Egyptaland har finket å vite at han skulle minne til hendan deg da jeg tar fører ut av Egyptalandet og til nevnt her i morgen, jeg skal ikke komme så negv inn at han. Men dette var en avmetelig tøyende hending i løyven til Israels folk. Tar hilde påskjene og tar halda påskjene og tar færa over i at halda påskjene fram etter så langt som neka jøde stender opp og nye her av folk. Og i det offrader ikke lamper, det tar ikke tempel, men tar ikke ved lengtan fram med måte at tempelet skal være bygd opp etter i Jerusalem, så at har kunnet fære et offra atter som skriver stender i skriften. Hetta viner at minnast. Vi tar flere dager i okkara samfellet. Vi tar minningar det etter sjålatno. Vi tar minningar det for de som det i ferslene. Vi tar også minningar det for de som det i mørløyve halte at det minnes rett. Og så minnes det jeg vil talte føringer det Vi halda så nekva deir, og alle hese deirane vi til å mynda løy okkara. Det lykka som karmar, som halda okkon innanfyr et visst mark. Kan man sige så? Det ikke okkon høyla løyve, føringar deir kja foreldrene, føringar deir kja syskjen okkara, føringar deir kja øren som vi kjenner, så tar karmar løyv okkara. Så løysnar var høgtøyina til Israelsmannen, det var en så karmar tåra tilvero, tåra løyv. Høgtøyina påskjenar, og så kom kvitsunan, og så kom leivsel og hatøyen. Og i det kring okkom, tidsis mer som at det fer et mivås nye brødingarverk fram
det som har vært uimynden av de kristne, av kristendommen og Guds øtta, skal mivust lykka som brautas nyer. Det skal lykka som disse gamle bøkherrene som han heier, at det skulle ikke være langer. Det var bygd ved en endamale. Det var bøver innanfyrir, og så var hei utanfyrir. Det var løtt bø inn og gjør det gærer. Hette ønsker gærer, og vi skal tale om værer i løyvene. Og Israels menn tar føre utlegg til Aron Fjers, og tar bør visser. Atlan hentan arven, postjenar og høgtøynar visser, ut atlan heim. Og vi kvarja påska høgtøy, så var det sagt i utlegtene næsta år i Jerusalem. Det vil si hetta som vi nu kjera, hetta ikke det helt rette. Her ikke tempel, det kanskje heller ikke lamp, men vi hitja fram etter, vi hitja imot det noen ta og vi atter skulle være i Jerusalem og halda postene. Det har vi vært vidt til at hilde jødene sammen til vi vært til å mynda jødene hver der så har vært i ødelen heimen så har de ikke sleppt her så jo kanskje nekrer. Men det har hilde dette her fast. Tøy der en tjau i det. Om vi ikke hadde fast ved noen ting, hver vi så? Så rytlar grunderleie, og så flaknar det heile ut. Tøy minnesmål til Herrens her i morgen, hon nekka som Herren avsette, så løsner at vi skulle halda det, og framom alt at vi skulle minnast Herren. Næsta år i Jerusalem. Oppronen til minnesmåltøyna utført av Egyptaland. Og så leser Israel hildes apostlar i utlegtene i 2000 år. Og der halda høgtøyne. Jeg har vært nere i Jerusalem, bæja påskon, og av kvidsfonen, og av leivsal og hattøyne. Og da vi kommer ned til Israel, og okkara påsker renner sammen ved torra påskon, så får vi ikke vanlig brei. Det har vi ikke opplevd som har vært ved i Israel. Vi får etter herre breie, etter aussurgelige breie, tar halta hettar til dagen og det. Og så kan man som si, ja, men hatt det hvor ikke brøyta det som Ja, hatt det. Hvor ikke brøyta alt. Det er som kan man si, det som i den partene. Vi skal brøyta, vi skal teka alt dette bostor, og hver vi så. Videreføringar, og det nek som jeg kjenner okkur føringar, til malet først og fremst, og til dette landet som bygg vi, til skilskapar vidskiftet, til nek andre ting som gjør det vi føringar og kjenner okkur som føringar, og jøden han kjenner seg som jøda, tog at han hever nek å halda seg til, han hever nek å minnast at det var. Vi minnas personer. Vi minnas en mann som Theodor Herzl, jødan Theodor Herzl. Jeg skal ikke komme så nek inn av han til vi kvart nevnt om Theodor Herzl. Han var født i 1803, og han døde i 1904. Theodor Herzl var han som stående i sionismena. Var han som kallet sammen til det første
sionistiske rådstevnene i Basel i 1896. Og i det hitja jødar atter av hettar ta og i henda fyrsta sionista kongressen var i Basel og i 1896. Der hitja atter av henne og minnast henne og minnast øysene mannen til der herst. Annars det avhåverst. Og han var bara 44 år til han fører av folken. Og han kunne si om seg selv og i Basel stående i jødiska rujt, eller østerska rujt. Og han sier vidt, og han hukte fram, og han sier kanskje ikke om 8 år, eller neste år, men kanskje om 50 år, så har vi okkara egna rujt, og ta gjørdest veriløyt. Til områdene jeg minnast, til områdene jeg har framtida sjåner, og genga fram med møte og setta seg fyr. Hesen her tider herst, det avhåverst. Jeg minnes til at vi så å si, kan man si, en mann som fikk virusløn, en føring. Ja, Øslenderne kan han seg nøysene, danskerne kan han seg nøysene, men han var født her nyrre av årvennen. Nils Ryberg Finsen. Og han var født i 1903, og han antaist i 1803, og døde i 1904. Det vil si at det heter Hersel, og Nils Ryberg Finsen fødte samme år og døde samme år. Og vi minnes båda mennar enn det og i det, tog at ha løtte nekka etter seg, nekka godt, nekka signa, og tid som har vært nere i Røystopptalen, og har vært av Finsen-institutten, det var Nils Finsen som oppfann Josefitjerna. Vi minnes han var mannen vi gled. Og for jeg fører det iver at det hette som vi minnes her. Det var en annan med som kom i Josefitjerna. Hinnen er vi av Josefitjerna, som grøyer mennesker, som frelser mennesker, og som helder okken oppe på den eneste dag, som Josefs bøtt har en skikkning på en enstakken, som gjør det. Og filter om, jeg husker om at jeg minnast. Vi minnast, vi tar en holocaust der. Hvor? For jeg minnast alt det her som var gjørst. Under krøynen, ta 6 millioner av jøden, var drypner, einast tog etter var jøder. Nere i Jerusalem et savn, så flere av tykkene har vært vi sammen med mer enn det, og øre vi, som heter Yad Vashem. Yad Vashem året Yad Vashem tidsi ur Bibelen. Det tidsi ur Isaias bok, 6:5. Og her stendur skriva såleis. Taimon skal og i huset munnen, og innanfyr murar munnar, djeva minne og navn som betre enn siner og døtter. Jeg skal djeva taimon av et navn som ikke skal være utstrykka. Altså Yad Vashem, hebraiske ord Yad Vashem, ordet merkja minne og navn. Minne og navn. Og tog minnes jødene atterå. Da sier vi skulle ikke hevne okken, men vi skulle minnes, vi skulle ikke glemme. Og det så omedelig områdende for hver enstakken av okken som tryggvann jeg vil ikke glemme dette som Herren sier. Koma sammen, at minnes han, takka fire til som ferdig som Herren hever gjort fire okken. Det så lett å glemme. Ta sammen til herligene kom inn i Tyskland etter krutje og funnet disse tøyninger levende.
Og så var jeg se neierdøyrene som kom ut grulvande. Og skal ikke genga hovedbøyen. Da sier Eisenhower, det er ikke sånn jeg var mindre som de kunne komme til av støvene her. Tog til kan komme en dager, da er folk for å si hatta passer ikke. Og mindre tusendetallet som blir tikkner av samøynden myndamannen til kjalds og i det, Eisne nere i Yad Vashem, minningarsavnen, som prekva hetta for fram. Hetta ikke bare søva, men hetta en verelig søva som for fram såleis varda. Og de som blir brent i gassavnen, de gømt så å si og i sin minnesavnen i Yad Vashem. En tjun i Amerika gå en stor part av sin ogn til et minnesavn innenfor Yad Vashem, og et minnesavn fire bøttene som i Ørnheimspartiet ble dripen tog til våre jøder. Halv andre vil jeg av bøttene ble tunt under 17. Heimspartiet. Jøder, det glemt? Nei, det det ikke glemt. Her det minnesavn, gonger jøgnen, et mysterium, det perer, og så spegl, og det lyser opp, og så med man gonger jøgnen til, så hører man navnene av bøttene, han og hon, så gammel, ur Polen, ur Ungarn, og rundt om alt Europa som blir tungt, de jo ikke glemt. Og vi skulle helt ikke glemme. Vi skulle helt ikke glemme føringar som bjerga av jøten under krøynen. Det var føringar som setter sitt liv i våga for å bjerga jøten under krøynen. Vi kan nevne en mann. Maurentius Paulsen fra Josa. Bjerga, han har skipare av en skipet som Marie, og han silte mellom København og så til Jøtlands, og han har jøter vi en båre lastene, eller gømte der inne i myen i skipen og krekvei der, og gjør det for så til Sverige med sammen, bæge til Jyllands, og så atrater, og bjerga i fløyre jøten. Maurentius ble tidsen, Maurentius ble dømt til deg. Men det var enden av krøylen, der bomba av Kjellhuset i København, så fengar skjøtta, og hver tyskerne hadde alt papyrene, og alt kjølene ble borster. Maurentius kom ur fengalevene av løyve. Vi minnast, slug mennesker, det har øyre vært så, og vi minnast øysene ånder, men først og fremst minnast vi Jesus Kristus, som døg av Golgata for okkara synder, som gav seg fyrir okkur. Og vi munna hevet i hoved at han gav seg bøyne. Han gav bøyne i evangeliet, ferdig ut i Atlanheimen, kunnskjer i evangeliet. Og han gav bøyne om døpen. Han gav bøyne om å minna seg. Vi brei og bøyne gjere hetta til minne om meg. Og Paulus skriver, og det var endertid i øysene, hva han finner fra Herren, at han nåtten at han var sviken, at han brei og takka i og breit og gav lærersvenn synde. Og Paulus skriver øysene til Timotheus, skriver etter, minst Jesus Kristus, rysnan opp fra hin og deg.
Og første sankomman begynte jeg å bråta brei. Det stender at jeg kom sammen å bråta brei, og det er så velsignet å lese til han som skriver i Apostelsund 2. Det stender at jeg helt fast vi lærer apostlene. Nei, det stender ikke. Det stender at jeg helt utrolig fast vi lærer apostlene, vi samfunnet, vi breibrødingene og vi bønner. Og det breibrøding vil nytt når feriener og i apostlesøvene. Mer personlig, damer bedre å kalle det minnesmål til Herrens. Men øyne hvor kan nytta til navn som man vil, men personlig damer bedre å bruke det. Minnesmål til Herren gjør i hettar til minne om meg. Det som vi øyne leser i Apostelsund 2, det er at jeg kommer avhaltende i tempelet kvønte av øyne og hjärsta og brot og brei heima vi hus stendte. Vi kunne gå brot og brei heima vi hus, og jeg halte til at Jesus breit øysen brei sammen med heimbavon, så var det ved til Emmaus. Det stender han brei, han tog brei, og han breita og gav heima. La meg nevne at jeg har nevnt over, men det er noen ting som vi kunne nevne bare ene fra 2, fra 3, fra 4, fra og så langt som vi lever. Og i 1900, og vi tok så om de første som ble døpt ved bibelsk døpe her i Førjen. Og det var Andreas Isaksen i havn, Svavar William Gibsons lån, og nummer 2 og 3 var 2 folk, og Anna og Tøymon. Jeg synes ikke at Hans Johansen er her, jeg synes ikke at Kristin Siste Birgit er her. Det er Abba-bøten til Hans Johansen. Han var nummer 2 eller 3 som ble døpter her i havn. 2 eller 3. Og her sitter Abba-bøten til ikke langere søyan enn så. Kjære hetta til minne om meg, og jeg husker med det her at William Sloan skriver der på søyne om at de blir døpt. Vi har det her svart på kvitt. Hver William Gibson Sloan skriver 2. desember 1800. Ta hever Hans Johansen være 24 år gammal. Så nummer 2 eller 3 som ble døpter. Enda bibelska døpen. Og William skriver, William Sloan, døpte i det høste Hans Johansen og Elisabeth Isaksen. Hetta svær oppa bøn, prysaver vir god, fyrir gøsk og hansara. Hetta stender svart oppa kvitt, og vi minnast øysen det. Læt jeg ikke gløyma. Læt jeg minnast, først og fremst Herren Jesus Kristus. Til folk som unga søv og øyer fatagt. Vit jo ikke fatagt. Vit som godsbøden øyer en lenge søv. En dyrabæra søv. En evige søv. Og som sangren sier, jeg elsker hese søv. Det dyrabært. Herre var signet i knøtt, kvann øynstekken av okken, og let okken vi glede minnast Herren, og set okken fire minnast Han, som gav seg sjølva, fire okken ødel, av Golgata kross, jeg vil ikke glemme det, men heva det i minne, kvann det,
og ikke minst, dette er å komme sammen. Å komme sammen, det er første dagen vikene. Hva er overrett, det stender i Bibelen, men vi kan komme sammen kvante. Det kommer sammen kvante. Og i apostelsøk, så at det er til å heve til hodet for den eneste det. Herre, takk for seg løtene sammen. Takk for Herre, at vi kan minnes det, til som døy av Golgata krosset for oss. Takk at du gavst ut liv, frelse oss. Takk at vi som færre til liv kunne minnes at det tøyer, det er en til vi var frelst. Det er en til onker fortalte oss evangeliet om Jesus og vi tar og vitt det. Det er en til vi ble døpt. Det er en til vi vittne av først og fer. Allmenn takk, Herre. Vi minnes dette vi gleder, og let oss minnes dette og gjøre oss dette av å være verande etter hjertet okkara, inntil han det, Herre, og du teker oss til tøyen. Vi hittar atter etter, ja, vi gleder. Vi hittar fram etter, til kommet tøyen, Herre, vi gleder. Takk.